Vi starter med møteinnkalling del 1. Og det er sak nummer 1. Sånn er det når man begynner et nytt år. Det er første kommunestyret i 2012. Det er protokoll fra kommunestyrets møte 13.12. Er det noen som har bemerkninger til denne? Det er det ikke. Ingen som går imot at den da godkjennes. Det skjer enstemmig. Og da går vi rett videre til sak nummer 11, fordi at vi har en møteinnkalling del 3, og det er også tilknyttet protokoll. Og det er protokoll fra 6. desember. Det er jo handlingsprogrammet vårt. Den har jo ligget ute, og som det fremkommer av saken, så ble det oppdaget der en behov for en presisering. Og det har vi funnet ut at vi kanskje enklest gjør ved å bare legge inn da at protokollen godkjennes med følgende tillegg for å få frem det som var kommunestyrets intensjon. Det forutsettes at ressurser tilsvarende en stilling ved aktivitetshuset videreføres innenfor den bevilgede ramme. Når du leser protokollen i sin helhet, så kommer ikke det tydelig nok fram under behandlingsdelen. Så jeg fant det riktig å gjøre presiseringen. Regner med at kommunestyret kan være med på det. Det ser sånn ut. Kan vi da godkjenne vedtaket? Det gjør vi. Enstemmig.